Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är rått, det är lager i hjärtat. Och FanTV tillbaka med en ny sändning. Har dessvärre inte tid till något förspel idag, men det blir en liten bild på likväl då till Glimt-kampen imorgon, för det är bak mig här. Det ska ske då imorgon klockan 6 på Aspmyra. Då är det Glimt som tar emot Odd. Väldigt viktig kamp för Glimt, väldigt viktig kamp för Odd också självklart. Är det möjligt? Kan man hålla nullen i den femte kampen på rad? Jag tvivlar lite på det, ska jag vara ärlig, men vi får ju se då. Det har varit någon förespörsler om Vips, hur man vipser till Odd Fan TV. Då lägger jag ut vipsen här nu. Så ser ni den på sändningen här, så kan det det visst det vill. Det är absolut inte något tvång. Ikke noe dere må føle på heller, men hvis dere har lyst, så kan dere vipse et lite bidrag. Det går til premier og så videre, som jeg er ute med. Var ute med en splitter ny drakt nå i helgen nå, før kampen blant annet. Skal også ut med en drakt til fra konkurranser som vi hadde i vinter. Har ikke truffet disse folka før, så da er det overleveringer nå. Så det går javnt ut her, så hvis dere har lyst til å bidra med en 10 eller en 20-ings, hva som helst, en gang iblant, så er det supert, det settes veldig, veldig pris på, så har jeg sagt det. Men vi skrur oppmerksomheten mot Nord. Nå er det jo en sånn liten turné da. Nordfestivalen, det er Glimt, og så er det Tromsø. Det er litt av et beite som kommer nå, vi kan ta en liten titt på det. Det er altså et fryktelig beite som kommer nå. Glimt Tromsø, Lillestrøm hjemme, Viking borte. Det er ganske sjukt egentlig. Det er tidlig i sesongen, men se på dette her da. Det er altså Glimt, Lillestrøm, Tromsø og Viking. Det er de fire neste kampene. Brann og Stabæk har vi allerede møtt da, så nå kommer det en test her, og det er et slags, skal vi si, sesongen har mange faser, og selvfølgelig, det er en maraton, det er 30 kamper, det så vi jo i høst hva det er mulig å få til hvis man leverer en halv gosse. Da klatrer man. Stabilitet er nøkkelen når det skal spille så mange kamper. Klarer man 15 kamper på rad med solide prestasjoner, ja, da klatrer man langt opp på elitserietabellen i Norge, så enkelt er det. Men hvis man skal begynne å allerede nå da, se litt på konsekvenser av resultatene, så ser vi det veldig tydelig her. Ingen innsluppende, ingen tap ennå, men det er bare den sjuende beste scoren i Eliteserien foreløpig likevel. Skulle det komme 4 poeng hjem fra Nord nå, så man er oppe i 10, ja, da er man på medaljeplass etter de kampene, det er jeg ganske sikker på. I hvert fall i nærheten. Skulle det komme 6, så er man helt der oppe. Skulle det mot formodning da, bli sånn som det ofte har blitt opp i nord, at det går litt sånn, ikke så veldig bra. Det er jo fryktelig å komme til Aspmyra nå. Litt revansjesugende Glimt gutter og så videre. Etter brandkampen, de kan så mye mer, ikke sant? Nå skal de ut og vise det igjen. Så det er kanskje ikke noe godt tidspunkt å møte Glimt på heller. Jeg tror ikke de er helt ute av form, jeg tror ikke det er der de ligger. De har vært strålende tidligere nå i vår. Jeg tror det har vært et par kamper der de ikke har helt klart å på en måte få ut det de som bor i de. Vettlesen blant annet startet jo på benken sist, hadde hatt influensa, kom inn etter pause, var med og snudde hele kampen mot Brann. Så man vet hva som bor i det laget. Tromsø borte, det er jo en kamp som Odd selvfølgelig kan vinne, men som det er tradisjonelt vanskelig å vinne. Og årets Tromsø-utgave da, de har jo heller ikke tapt. Det er en bra årgang der oppe i nord nå, ser det ut som. Så det kommer nå to veldig tøffe kamper. Hvis man taper begge to, hvis Odd taper begge to, så er man plutselig langt nede altså, med 6 poeng etter 6 kamper. Da begynner vi å komme ned her igjen. Da kommer det ikke 8-9000 på neste hjemmekamp. Det er jeg ganske sikker på. Så det er viktig nå å vise at man har, skal vi si, nærme seg toppen enda litt mer kanskje, eller i hvert fall er like nære toppen som man var i fjor høst da.
en ny sånn 5-6-0 greie mot Glimt nå. Det vil være litt katastrofalt både for gutta som mister litt trua, publikum som mister trua. Det er liksom ikke dit vi vil nå, når vi vil ha ri litt på den medgangsbølgen her, føle at dette her, at pila peker riktig vei. Så ekstremt viktig nå, disse to kampene. Vi ser jo selvfølgelig da, fra objektive oddsettere da, 1,30 på Glimt, 7,80 på Odd, det er jo helt ellevilt, men det er jo så stor favoritt som du kan få nesten. Det er jo feil selvfølgelig, det er helt galskap at det er 1,30, selv om det selvfølgelig sannsynligheten er stor kanskje da, for at Glimt objektivt sett, hvis man legger bort alle patriotisme og så videre, vinner denne kampen, er jo er nok over 50%, men 1,30 er jo helt vilt uansett. 5,80 på uavgjort, ja ja, hvorfor ikke? En målfattig 0-0 eller 1-1 eller sånn. Vi tar imot det med takk, vi, hvis vi kan. Så nå skal det tas poeng i nord, før Lillestrøm kommer, og før det er Viking borte. Etter det så kommer det egentlig to sekspoengs, eller ikke sekspoengskamper i sånn i tabellforstand, at det er veldig viktig mot disse lagene, men det er to kamper der, hvis ikke man tar 6 poeng her, Godset hjemme, Sandefjord borte, før Molde, så er ikke det bra nok. Her skal det komme 6 poeng. Det tror jeg også det kan gjøre selvfølgelig, men før det så må det også poeng i boet. Sett noen poeng i banken her nå, så man henger godt med inne på øvre halvdel, så da interessen fortsetter å være på topp her da, i Skien. Skal se litt på laget også. Hva kan vi forvente her da? Dette er draktnummer hentet fra Donald Duck eller noe sånt. Det er jo helt feil nummer selvfølgelig, men det er ikke det som er poenget her. Er det disse gutta her vi skal få se igjen da? Det er stor sjanse for det vel. Selv om det måtte jo Rud og Solo ut til pause da. Nå har jeg satt Owusu her da, så er jeg ganske trygg vel. Enten Leonard eller Solo. Jeg vet ikke hvordan det ligger an med Solo faktisk. Med den lille smellen de sa han hadde en kjenning på noe. Jeg vet ikke noe mer konkret enn det egentlig. Men en Owusu blir det, tror jeg, i denne dype rollen her. Noe annet ville overraske meg. Så tror jeg man fortsetter da med disse fire her bak. Det er jo en litt mer tradisjonell 4-3-3 Odd har kommet ut i nå siste, i hvert fall i den siste kampen mot Rosenborg da. Den er også annerledes enn i fjor. Det er noen variasjoner Paco gjør støtt og stadig på en måte. Vi husker jo i fjor, beklager, det skulle ikke skje. Det var ikke den jeg skulle dra i. Sånn er det, vet du. Her skulle jeg dra. Vi husker i fjor som Paco flytta bekkene fryktelig høyt i banen når de satt i gang bak med Vallem og Gittolane da, som kom ned her på bekkplass for å være med i oppspillsfasen. Sånn ser det ikke ut nå. Det slutta de egentlig litt med i fjor høst også. Jeg snakket litt med Paco om det når han var på besøk hjemme hos meg på den kaffekopp med Paco som vi hadde her på The Fan TV. Det var noe de rett og slett slutta med. Så nå er det mer tradisjonelle posisjoner i oppspillsfasen, men jeg synes, som jeg har nevnt også, denne mannen her, det blir litt for mye fokus, ballen slås litt for ofte fra denne karen, vår svenske levende vegg, rett mot midtskogen, så flytter man gjerne midtskogen, tar gjerne posisjon her ute, han søker ut mot Jevtovic på venstre her. Jevtovic er her for å ta stussen hvis midtskogen vinner. Vallen flytter litt etter, vinner andre ball og så videre. Filip, jeg tror han er inne igjen nå. Her, og skal man vinne andre ballen her, og så er det helt bevisst da, at man står noe all av dette her. Man så det veldig tydelig sist også. Da var det jo mye spill på høyre her, foran hovedtribunen i første omgang. Da var Thomas helt over her. I midten, Hagen her ute og Rud noe sånt som her eller sånt. Men dette som vi ser her nå, det er noe det ser veldig ofte ut som da, sånn cirka sånn som dette her. Tanken er selvfølgelig med Dennis Gjengård her, hurtigtoget, pianogutten,
så skal da dette rommet her kunne utnyttes. Har ikke klart det ennå, men det er litt av det som er tanken, tror jeg. Enten at man får det til her, Midtskogen vinner, tar ned på brystet, vi har sett han gjør det også. Så kommer det bevegelser jevnt over, og så videre. Kommer man rundt her. Eller at man rett og slett bare vinner andre ballen. Har motstanderen også som har trukket over, selvfølgelig. Og så kan man sette opp Gjengård i store rom her. For Gjengård er jo en veldig, veldig typisk sånn romspiller. Han må ha rom å løpe i. Det er ikke Dennis Gjengård som er førstevalget på five-a-side på Odd, tror jeg. Men når han har rom å løpe i, så er han selvfølgelig livsfarlig. Det så vi jo i fjor, og kommer til å se i år også. Problemet, synes jeg da, er at Gjengård, han er en spiller som så mange andre som har fart som sitt største våpen. Han liker og trenger gjerne å møte et forsvar som står høyt. La oss si at Glimt har hatt ballen, Glimt har angrepet, laget er helt her nede. Noe sånt. Så vinner man ballen. Og det er da man kan spille Gjengård og bruke farten hans i dette voldsomme rommet da, som kan oppstå noen ganger når man kjører kontringer. Feilen i mine øyne blir at når man har allerede flyttet laget såpass høyt som man gjør mot etablert forsvar sånn som dette her, så blir det på en måte litt sånn det som Odd holder på med, og ikke hele tiden, men de gjør det for mye i mine øyne nå. Det er jo tilbake til Håvard Flo, Jostein og Håvard Flo. Det er rett og slett bare å hoppe over to pressledd. Vi slår rett over til det aller bakerste pressleddet, altså forsvaret. Så skal den store sterke mannen da, Midtskogen, vinne duellen. Og så starter vi angrepet her rett og slett. Det som ofte har skjedd da, er at det er omtrent her inne på halvdelen til motstanderen, og selv om han da får tak i ballen her, vinner andre ball og så videre, så er det er litt bakrom for en spiller som Gjengård. Selvfølgelig er det mulig at man kan få stikke igjennom her og så videre, men det er ikke det Gjengård er aller best på. Han skal gjerne starte her nede. Vi så det jo flere ganger i fjor også. Kanskje komme inn i midten på kontringer også, stikke igjennom, og da er det ingen som følger han. Så den lange til Midtskogen. Hvis tanken var å sette opp Gjengård, det er derfor Gjengård spiller, for han er jo, som jeg har sagt, han har jo langt fra den beste innleggsfoten, beste nærkontrollen og så videre i dette laget her, men han har ekstreme kvaliteter. Hvis det er det som er tanken å få Gjengård i bakrom, ja, så hvorfor ikke Midtskogen ut den veien da? Og så er det bare rett og slett veldig enkle avtaler. Dette her er jo veldig primitiv 90-tals fotball på en måte. Midtskogen, du vinner slussen og Gjengård. Da skal du være på den 10 av 10 ganger. Hvis du sover i timen da, så får du ikke mat på bussen tilbake til hotellet etterpå. Da får du ikke drikke noe i kveld. Da snakker jeg om Prime eller vann eller sånn. Jeg snakker ikke om øl. Det er jo Tromsø til søndag. Da kan du like godt gå den veien da, rett og slett. Sette opp Gjengård med en stuss der ute for eksempel. Så jeg skjønner ikke helt tankegangen her nå. De virker som de er litt i, jeg skal ikke si villrede, for at gutta rundt A-laget her oppe i Skien nå, det er veldig fotballkyndige folk, selvfølgelig er det det. Jeg mener ikke å påstå at jeg skal lære de noe i det hele tatt, men fotball er en idrett som handler som det dreier seg om synspunkter og meninger, og det er ofte ikke noe fasit på hva som er riktig, ikke sant? Jeg kan ikke si ja, Brasil, sånn som Drillo prøvde på da på 90-tallet, ja, Brasil spiller feil, vi spiller riktig, det er jo bare tull selvfølgelig, det skjønte jo det norske folk etter noen år, men de skjønte det jo ikke i 1993-94 da, de slukte alt, mens Eggen sto på Lerkendal og sa noe helt annet, og så hadde NRK tid til å la de sitte og krangle om hva som var riktig måte å spille fotball på, på NRK, og så kommer arvetageren etterpå da, mannen som tømte Ullevål, Nils Johan Sem. Han skulle også belære mannen som fylte Lerkendal da, det er herlig. Mannen som tømte Ullevål, belære mannen som fylte Lerkendal, han var, som var riktig fotball. Heldigvis er vi borte fra det. Jeg tror også
Den generasjonen med trenere som er i Odd nå, de er også borte fra det. Jeg tror ikke Paco prøver å påstå heller at det her er det, at det er en vei til ro, men han er veldig fleksibel. Han er en fyr som hele tiden ønsker å forandre på detaljer i spillet. Han ser muligheter. Han venter bare på at ting klikker, og gjør det, så er det mye spennende på gang. Men akkurat nå så er det litt staccato. Det er litt sirup, det er litt hakk i plate her nå. Det er liksom Sherry O med Monrose. Kommer aldri over den der første introen der. Så går den, hopper tilbake. Dere husker ikke hva, dere vet ikke hva hakk i plate er engang, dere folkens. Noen av dere gjør det selvfølgelig, men det er liksom refrenget. Kommer ikke ordentlig, for når den, rett før refrenget så hopper den tilbake 20 sekunder. Det er liksom litt sånn jeg føler det er her nå. Så får vi se om det er lettere kanskje da. Det kan jo være det også, lettere å møte et lag som er antatt mye bedre, som tror det selv også, som kommer til å stå med stopperne sine kanskje langt inne på Odd sin halvdel. Hvis man da vinner ballen langt nedi her, litt sånn småarrogant Patrick Berg og litt sånn forskjellig her, skal rundspille Odd, husker hvordan det gikk i fjor og så videre, så mister de ballen her da. Jørgensen og Husu, noen vinner her, Vallem gjerne vil kanskje sette gjerne sitt Vallem på den siden her egentlig, siden han har den aggressiviteten og evnen til å vinne ballen, så han har kortest mulig vei til Gjengård. Plukk ballen her da, Vallem, fra en eller annen Gjengård, da har du en ting å gjøre, da starter du sånn bare F her. Og da er det egentlig bare å slå ballen inn her. Så kan det skapes sjanse. Vi får se. Jeg får dessverre ikke sett kampen i morgen. Jeg har plikter på Hercules G11-lag. Kan jo ikke skofte de selvfølgelig. Men det hadde vært fryktelig gøy å sette denne kampen her. Så det er litt synd at ikke jeg får det. Men sånn er det. Jeg tror det er denne elveren her som kommer ut. Jeg tror også det er Odds beste mulighet kanskje å stå med denne her. Jeg har sagt også. Jeg kunne gjerne sett et prosjekt igjen, et prøveprosjekt med Mikael Ingebrigtsen i denne spissrollen her. Som den falske nieren som beveger seg mye rundt her, setter opp andre og så videre. Men jeg tviler på at det skjer i morgen, derfor tror jeg også da at Mikael Ingebrigtsen offres fordi man ser for seg en ren forsvarskamp egentlig. Ikke Mikaels sterke side det. Det er heller ikke Gjengårds sterke side, kanskje, selv om han er jo en bra bekk også da. Men det er ikke der, det var litt feil sagt. Spisskvaliteten hans er fart, og det å true bakrom, og det er derfor han kommer til å spille her i morgen, tror jeg. Jep, det var litt om kampen. Det er en fryktelig interessant periode som kommer nå. De fire neste kampene, de kommer til å fortelle om Odd er et topplag, et midt på tre lag, eller kanskje noe midt imellom. Kanskje noe dårligere også. Det tror ikke jeg, men nå får vi greie på en del ting de neste kampene. Det blir spennende å følge med. Husk å abonnere. Trykk like hvis ikke du har gjort det. Vi skal prøve kanskje hvis vi har mulighet til det å få et par reaksjoner på link i morgen. Hvis ikke så blir det ikke noe dessverre, men jeg skal gjøre så godt jeg kan. I mellomtiden så får jeg bare ønske alle sammen lykke til, spesielt dere som skal opp der også. God tur til dere. Vipsen som er i bånden her, hvis dere er interessert i det, så setter jeg stor pris på det. I mellomtida så sier vi bare adios og heia Odd.